Jeg jobber som forsker ved Norges geologiske undersøkelse, og oppgaven til mitt lag er å kartlegge ustabile fjellsider i Norge. Hovedmålsettingen med det er å kunne gi den informasjonen til nasjonale myndigheter, sånn at en ikke bygger hus i områder som kan treffes av et fjellskred, for eksempel. Når vi kartlegger landet for ustabile fjellsider, så bruker vi både flyfoto og satellittdata i det kartleggingsarbeidet. Dette bildet viser utsnittet av et fjellparti nord i Norge. Og det som er blått, det er stabilt fjell, og det som er rødt og gult, det er fjell som er i bevegelse. Hvis jeg slår av satellittdata nå, så ser man at dette røde feltet her, det er henger sammen med denne blokka vi ser her, som er på vei ned fjellsida. Men hvis dette her skulle utvikle seg til et fjellskred, så vil det bare ende opp i en øde og ubebodd dal. Så dette eksempelet er ikke koblet til noen samfunnsrisiko. Norge er et land med veldig mange veldig høye fjell. Bratte fjell etter at isen har skjært seg djupt ned i berggrunnen i løpet av de siste istidene. Og det gjør at tyngdekreftene kan trekkes. Jeg jobber som forsker ved Norges geologiske undersøkelse, og oppgaven til mitt lag er å kartlegge ustabile fjellsider i Norge. Hovedmålsettingen med det er å kunne gi den informasjonen til nasjonale myndigheter, sånn at en ikke bygger hus i områder som kan treffes av et fjellskred, for eksempel. Når vi kartlegger landet for ustabile fjellsider, så bruker vi både flyfoto og satellittdata i det kartleggingsarbeidet. Dette bildet viser utsnittet av et fjellparti nord i Norge, og det som er blått, det er stabilt fjell, og det som er rødt og gult, det er fjell som er i bevegelse. Hvis jeg slår av satellittdata nå, så ser man at dette røde feltet her, det er henger sammen med denne blokka vi ser her, som er på vei ned fjellsida. Men hvis dette her skulle utvikle seg til et fjellskred, så vil det bare ende opp i en øde.